Mens de holdt måltid på skjærtorsdag, dagen før Jesus skulle dø for alle verdens mennesker, så tok Jesus et brød, takket, brøt det, ga disiplene og sa: «Ta imot og spis. Dette er min kropp som gis for dere. Gjør det til minne om meg.» På samme måte tok han begeret med vin i, takket, ga de og sa: «Drikk alle av den, for dette er den nye pakt i mitt blod, som blir utøst for dere, så syndene blir tilgitt. Hver gang dere drikker av den, så gjør det et minne om meg.» Nattverden er det man kaller et sakrament. Det er et tegn der man minnes Jesus og får del i han. I vin og brødet så mottar man Jesu legeme og blod. Å motta Jesus på denne måten betyr at man har et synlig tegn på usynlig nåde. Det styrker den troende, renser for synd, slipper Jesus inn i livet og minner oss om det han gjorde. Nattverden er altså en flott gave fra Gud til menigheten, der Jesus gir seg selv og alle frelsesgaver. Vi blir på en måte bærere av Jesus.